Tobias Ikstad Bergne, 14 år, veldig snart 15. Ja. Hvorfor går du på skiskyting? Nei, jeg går på skiskyting for det synes jeg veldig moro. Og utfordrer seg selv og gå alt du kan. Prøve å bli bedre for korrekt og ta til det beste og vinne renn. Ja. Det synes jeg moro. Ja. Du har hatt godt driv i klubben din, Skreitord IL. Vi pushet hele tiden med kamerater og både eldre og yngre. Hva har det betydd for deg? Nei, det betyr veldig mye. Det moro å trene i et bra miljø. Har mange å trene med. Det hadde vært langt ifra så moro om jeg måtte trene alene hver gang. Ja. Da har vært noe helt noe annet å drive med skiskyting. Ja. Miljøet har mye å si, synes jeg. Nå legger Line seg på skyttematta si bak deg, det lillesøstra di. Hva betyr det å komme fra det jeg kaller en toppidrettsfamilie? Dere trener og løper alle sammen. Jo, det veldig moro. Og jeg har noe med familien med. Du kan gå mot og skyte mot mest. Jeg går jo ifra, men hun er rask til å skyte og god til å skyte, så det moro å trene med henne. At det mye motbakker i Skreitvold, det ikke noe nytt. Og du er glad i de. Ja, det er gøtt med motbakken, men det er gøtt å slippe sine nedover bakken med når du er ferdig. Målet for sesongen i år og videre? Målet for sesongen det er å hevde seg i de største rennene. Jeg har lyst til å prøve å vinne etter deg, og i hvert fall være på pallen på noen. Så nå er det jo kvalfosprinten i Holmenkollen neste helg. Og det er jeg satser mot nå, og prøver å spise formen. Du har en veldig god kamerat, Martin Hjørstad Ringvik, som har følt deg gjennom mange, mange år, eller de årene dere har gått på sti. Hva har han betydd for deg i utviklingen? Det har jo egentlig betydd ganske mye, for det med å være spesielt i sommer, så har vi trent mye sammen, og trenet sammen på hardøktiden og utfordret henne, både på skytinget og langrenn. Han går fortsatt litt fortere enn meg, men jeg er halvefølge, og han må prøve å ta med at når det gjelder å skutte fort. Så det er veldig moro å trene med. Du er veldig aktiv på skia dine, men hva gjør du når du ikke har ski på veien? Som regel så er jeg hjemme og resulterer, ja. Men når det ikke er det, så pleier jeg å være litt sosial. Være med venner og finne på litt moro. Det er like gøtt. Hva har pappa og mamma betyr, tror du? Det betyr jo veldig mye når det gjelder skiskyting, for at de støtter meg og kjører meg på trening og renn, og det hadde vært veldig vanskelig å komme seg rundt hvis jeg ikke hadde hatt noen til å kjøre meg og støtte meg og gjort slik at jeg kan gjøre så godt jeg kan i renn og trening. Tobias Gikstad Bergene, det er en lovende ung skiskytter. Tobias er veldig lovende. Han går nå i gutter 15 år. Han skal til vinteren delta i sitt første hovedlandsrenn, så det blir veldig spennende. Han er jo skrøtvørsgutt. Han har vært her og trener skiskyting siden han var 8-9 år, og tek stadig nye steg. Han jobbet veldig bra, både med det fysiske og ikke minst med skytingen. Han har vært en helt super skytter, og vært helt i toppen i sin årsklasse i landet. Veldig spennende fordi han gjør det. Nå har han vokst veldig, har vært mye større og går fortere på ski. Så det blir utrolig artig å følge Tobias Viare. Du har trenet han siden myggen beit her på sommeren og kulla krabber på vinteren. Hva skal du si om skyteteknisk? Har han utviklet seg der? Ja, det vil jeg si. Han har tatt overgangen fra det å skyte med anlegg til å skyte med reim på en veldig bra måte. Han er veldig god skytter, flink til å vurdere vind. Og jeg tror det er beste skytterne i sin klasse.